Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. O-fag på P3. O-fag med Ylvis på P3. Klokkas klang, fotan sprang. Fotan sprang. O-fag. Fredagen, helga, fyring og... Nei, det ikke... Men folk må ikke glede seg for tidlig, for først skal vi ha en time med knallsterk underholdning. Og tørr vitenskap. Ja, skjønt forent. Hjertelig velkommen til O-fag orienteringsfag på Paytray. Har du det bra? Jeg har det bra, jeg må sykt. Hvordan går det med stikket? Og jeg kan ikke gjøre det før med time. Stikket er så godt som vekke. Jeg vil si det er vekke. Jeg vil si det er vekke. Syrtekken og imodiumen har gjort sitt imodium. Det er mageting, ja da. Nei, da, jeg bare sa det først. Ja, hva har du til oss i dag, Vegard? Spennende dag. Ingen som er født, ingen som er døde. Ingen? Nei, altså, det er jo det selvfølgelig. Det var masse folk på listen, men dette jeg har du sjekket. Fant ingen som var... Hi, I'm calling from Norway, just a random person. And since you're in North Carolina, do you know anyone? Possibly? I'm Tristan de Cunha, maybe? No one. Okay. Hi, is this Alaska? I'm calling from... Ja, okay. Nok med den spøken. Men apropos Alaska, United States, i dag er det nemlig Free Slurpee Day at 7-11. Så det kan jo hende, det er jo uinteressant for de fleste av oss, men det kan jo hende noen hører på oss på nettradio i USA. Ja, midt på natten. Ja, det er begynt snart. Ja. Ja. Free Slurpee Day at 7-11. Så du kan gå på 7-11 for å sånn si Free Slurpee. Hva er en Slurpee? Jeg vet ikke. Men dritt nå det. Ja, unnskyld. I Kina så er det China National Maritime Day. Oh! Hey, full fest på havet. Ja. Og så er det selvfølgelig minnedag for Benedikt av Nursia. Det visste jo alle. Så kom jeg over en litt sånn spennende ting da. For i 2004 så tok denne sonden, du vet denne Cassini-Huygens-sonden, du vet den? Ja. Ja. Den går rundt i rommet der, og så passerte han Saturn, eller ringene på Saturn. Og da tok han opp noen merkelige lyder. Nei. Jo, det er litt sånn Julian-stoff, dette her greiene. Ja, paranormal. Du skal høre på det helt sykt! Ok. Så det som er litt spennende er at jeg har fått tak i et lite klipp. Nei. For dette her. Jo, skulle du høre? Jeg vil gjerne høre. Ja, undertegnede har en vitt korpulens i henhold til nåværende standarder i den nåværende populasjonen, men utifra et nøkteren henseende så ytterlig bare den akkumulative tegnen. O-fag. Dette er P3. NRK P3. Og det er fredag i dag. Og så er det fredag, og så skal folk liksom kanskje ta seg noe å drikke, og så skal de ut på byen, vet du. Så står det der, dumme som brød, lurer på hva de skal bruke kondomene på. Ja, eller sine kjønnsorganer, som likevel er der. I denne anledningen så får vi veldig mye SMS. Det er helgen når de har tatt på seg kjønnsorganene sine. Ja, beste organene. Og det er jo sånn at vi har jo en frisør slash sex-expert. En sexpert. Sexpert. Frisøren fra Sjeffers gate, Big Boy Vidar. Er du med oss? Ja, her er jeg. Oh. Du er med og spiller for tre. Ja. Det er veldig bra, ellers hadde dette falt på steingrunn. Ja, det var det da. Vi får en spørsmål til deg. Du har fått en fanskare. Hva vil du vite? Hva vil du vite nå? Her er en som heter Einar på 42. Det er et litt søtt spørsmål. Hvis jeg vil ha meg et ligs fortest mulig, hvordan går jeg frem? Det var å si akkurat det her. Jeg skulle bare flette en telefonnummer i spørsmålet. Ja, ok. Så hadde vi fått ligge for harde livet. Tror du det? Og bare... Ja, masse. Og ja, det er du gjerne for. Det var nevnt på radio, så bare ringer du ned. Ta meg. Ja, ok, så du mener bruke radioen, det er lurt. Bruk radioen. Bruk O-fag. Det er det store. Nå har ikke jeg nummer hans her da. Okay, men hvis det er noen som ser en som heter Eirik på 42, så vil han sannsynligvis ha seg et ligg. Så prøv å hjelpe han. Alle på 42 vil det. Ja, det er sant. Ja. Det er sant. Og det er ikke så enkelt, for da begynner man liksom å... Ja, nettopp. Ja, nettopp. Ja. Så er det et par her som er litt sånn nysgjerrig på dette med matseks. Vi har hørt mye om matseks. Hvilken mat dette vil du i så fall anbefale? Altså, bløtkake. Kokosboller er veldig kult. Kokosboller? Kokosboller.
kline kokosboller utover hele utstyret. Snakker vi da om penis? Ja, penis eller glufsa eller kall det hva du vil. Altså, du kan ta det fra både en eller to eller tre, som vi snakket om en gang før. Ja, nettopp. Og så får ja. Og så kan du ta karamellsaus og sjokoladesaus og... Hvis du vegetarianer, da? Men vi, ja, hvis du vegetarianer, altså det en sånn pesto. Der en indisk med masse krydder. Mango chutney er jo ikke dumt. en indisk med masse krydder synes jeg er veldig greit. En god chutney rundt pungen er vel en... Ja, det er en slag. Det er en slag, ja. En god lørdagsregel. Hvis vi nå skal... Hvis vi skal være skikkelig kontroversielle, og har du en personlig favoritt? Altså, jeg jo veldig glad i klippfisk, da. Klippfisk? Ja, men det passer litt dårlig. Ok, så det er mainly til å ete, da, kanskje? Ja. Bildene. Hvor de må vekk. Siste spørsmål. Hei, big boy. Hva er det sykeste slash gøyeste som har skjedd i dungeonen din? Hilsen Per Martin. Og det tror jeg ikke vi lytte. Du tror ikke vi vil vite det? Nei, jeg tror ikke vi vil vite det. Ok, let me rephrase for you. hva er det sykeste gøyeste som har skjedd som du kan fortelle om? Nå kommer det. Jeg skjønner halvgammel slusken døra her nå. Okay. Og hun er ikke nådig. Ok, men da skal okay. Vi få lov til å gå til sluska di. Ha en god helg på deg da. Takk for sammen. Kos dere. Ha det godt. Ha det godt. Hei. NRK P3. Du, vi har fått et spørsmål her fra en kvinne som kaller seg Gro. Det er vel ikke hun som kaller seg det. Det er vel foreldre som har kalt hun det. Hun sier at dere tuller ringer mye. Får dere aldri negativ tilbakemelding? Blir aldri folk sure? Det har vel gått bra forløpig, men ja. Jeg tenkte jeg skulle gi deg en oppgave utifra dette. Ok. Jeg tenkte jeg kunne snu litt på flisa. Kanskje du kan bli litt sur? Jeg vil at du skal okay. ringe et sted. Jeg har funnet nummer til Stena Line. Samme for meg hva du skal, om du skal reise til England eller whatever. Bare komme meg vekk. Du skal komme deg vekk, men du skal bli sur for, du skal tolke alt negativt. Og du skal okay. bli fornærmet på hvert utsagn hun kommer med. Okay. Det blir forferdelig flaut. Ja, det blir seg. Jeg kjenner flauten. Å, herregud. Yeah. Vi ringer velkommen, guys. Jeg har fått kvise inn i munnen. Prostata ligger i rasse. Hallo? Hallo, hører du meg? Ja, jeg hører deg. Hei du, jeg sitter på Gjælo, og så har jeg siste dagen min på jobb i dag. Ja. Lurer på om... jeg har bare lyst til å komme meg vekk et eller annet sted. Jeg har ikke noen preferanser. Nei. Hvilke ruter har dere? Vi har fra Oslo til København, og så har vi fra Bergen, Haugesund og Stavanger over til Newcastle. Ok. Er det noe spesielt som skjer på disse båtene? Ja, det er jo et ordentlig band som spiller, ja. Spiller hver kveld. Jeg vet ikke hva et band er. Ja. Kan man ha med seg folk da? Altså, hvor mange personer kan jeg bestille for? Du kan bestille for så mange som du vil, så sant vi har ledige plasser. Ja. Mm. Det er ikke sånn at jeg har løs unger i hver eneste by her. Nei. Hvor store logarer er det man kan få? Vi har jo sånne suiter som er med separert stue og soverom. Ja, nå tjener ikke jeg liksom akkurat nok penger til å drive og fortse meg i suiter på en helt vanlig ferie, så jeg tror vi skal bare la være med det. Ja. Hvis jeg vil ha med bilen, hvordan er det med det? Det er ikke noe problem. Ikke noe problem, nei. Kjekt og greit. Ja. Altså, jeg må vel betale for det? Ja. Ja, så da er det jo et lite problem allerede der. Ja, hvor mye må vi betale da? Det kommer an på når du vil reise og hva slags reise du vil ha. Ok. Vi har ikke faste priser, vi har flytende prissystem, så det varierer etter spørsmål. Flytende prissystem, er det fordi dere driver med båter det? Nei, det er jo fordi at de dagene det er fullt på båten, så stiger lugarprisene. Da stiger de? Ja. Hyggelig. Ja. Nei, men ok, nå har de avgangen fra Bergen for eksempel. Det er forskjell på de like og de ulike ukene. I like uker så er det avgang fra Bergen på onsdag og lørdag. Er det mulig å ha det mer komplisert? Ja, det kan du si. Og på de ulike ukene så er det torsdag og søndag, og alle dagene så er det klokka 9 på morgenen. Men altså den uken, neste uke, jeg vet ikke hvilken uke det er, om man ligner på noe som helst, men... Neste uke.
uke så er det da avgang fra Bergen på torsdag og søndag. Wow. Ok. Ja, hvis vi tar sikte på den på torsdag. Ja. Hallo! Hallo igjen. Skjer det noe? Ja, skal vi se. Der har vi fortsatt ledige plasser. Wow. Nei, men du har fortsatt ledige plasser til torsdag. Ja, det har vi. Det ikke lenge til det. Nei, det ikke så lenge til. Burde ikke den egentlig vært full, hvis det skulle være en suksessfull bedrift? Ja, kanskje det. Ja, ja. Lykke til. NRK P3. Hey, blackhead. Yes. What are you saying? I'm not gonna teach your boyfriend how to dance since you are a boy. And but nah, det tar jeg ikke legge meg opp. Nei, Samish on O-fag. Oh. Og sånn lyd lager ugla. Og sånn lager katten. Velkommen til samisk. Vi skal ta en litt. Hør da. Åttende mannet. Funet. Det var det nesten. Ja, det var nesten, men det var på ingen måte i nærheten. Hør. Åttende mannet. Hirma funet. Ja, det var nesten. Ja, men sånn skal du si det. Det skal du si hvis du føler deg skikkelig kjip. Det litt sånn typisk mandag-ish ting å si. Men siden det fredag i dag og helg. Woo! Og god stemning her, det fredag og helg. Ja, jo, takk. Så vil jo kanskje folk si, nei, vet du hva, jeg har det smashing. My life is going upwards and upwards. Det skal vi lære i dag. Kjør leksjon. Leksjon 17. Å si at man har det veldig bra. Åttende mannet Hirma Bores. I dag har jeg det fryktelig bra. Åttende mannet Hirma Bores. I dag har jeg det altså fryktelig bra. Det eneste forskjellen her, ser jeg nå, det er jo at du sier funet når du har det dårlig, og så sier du bores. Fordi at det du sier før der, det er jo rett og slett bare en forsterkning. Ja, i dag. Åttende mannet Hirma Bores. Hirma Bores. Ja. Så Hirma, som i Irma 1000 med en H, minus 1000, det er rett og slett en forsterkning. Ja. Så skal du si at du har det skikkelig bra, en gang til, siste gang. Åttende mannet Hirma Bores. Bores! Og med det takker vi for en fantastisk samisk leksjon, og så setter vi over til, nå sitter det kanskje noen hjemme og tenker, åh, jeg håper jeg får høre Pink Floyd Another Brick in the Wall part 1. De kan drite i det, for vi får nemlig høre part 2. Oi, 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 han er Pink Floyd, altså. Han har fått det til. NRK P3. Hei, og orsak til nyhendens ekstra ekstra helgemagasindom denne freitaken. Orsak tysknad. Klovnersaka i Rogaland tok i går kveld, torsdag kveld, sent i går kveld, ei ny vende. Da de 14 klovnerkollegaerne skulle agere, protestere og aksjonere for å få røyne sørgeklovnenaser, selv om de ikke var sørgende lenger, dulta en av klovnerne krokeren av døra til elefantene på cirka, som nå ligger i Honningsvåg. Dermed var det fri leie for de fire elefanterne, og blodbadet var et faktum. 13 av de opprinnelige 14 klovnerne og ytterligere 6 av 9 lokale klovnerer, altså totalt 17 klovnerer, ble servet og kvestet og enda sine liv i grusen på fergeleie i Storbukt. Dette er tragisk, sutrer ordfører i Honningsvåg Harald Kvam. 13 pluss 6 er aldri før vårt 17, ikke før nå. Nordlytt mattebøker revideres, kontrolleres og produseres på ny. Dessuten er et fergeleie nettbestilt, og grunnet dårlig kommuneøkonomi bestiller vi et fergeleie uten elefantserver for sikre. Nordlytt jeg selv tar kostnader og reinhold av blodbadet i lag med kona mi Rutt. Og spekuleringer er reien i gang omkring den såkalte ulykka. Det var nemlig knivnad mellom to cirker om å få leie fergeleie. Orsak ordspillet. Og du er med oss utegående reporter i Honningsvåg, Steinar Kvam. Og det var alt med rock fra nyhende i dag. Mitt navn er Brynjar Kvam. NRK P3. Pink Floyd, Another Brick in the Wall, part 2. Eneste gruppen i verden som kan få meg til å begynne å grine. Nei, jo. Du er ikke homo vel? Nei, men likevel, Vegard. Ok. Det er helt sykt. Det var ikke meningen å ta den. Ibux. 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 Ibux.
Speaking of which, e-books i dag. Sømforstyrrelse, eller som det heter på latinos, eller latina. Insomnia. Insomnia jo en roman av Stephen King, det jo en norsk film som har en amerikansk versjon laget også. Eller så kjenner vi kanskje den beste fra sangen Honk, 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 if you honey. Minus if you honey, men Faithless sin sang. Norges venn, Faithless. Det mange, mange band som har laget en... Har de lusekofta? Det har de sikkert fått. Men det mange band som har laget en Kom sang. Kom til sykdommen! Sykdommen! Det en søvnforstyrrelse som har vært en plage i minst en måned. Ok, da har det blitt en sykdom. Mm-hmm. Hvis du bare sånn, jeg fikk ikke sove, jeg fikk ikke sove, så er det, ja, ja, prøv en gang til. Altså, en søvnforstyrrelse, det betyr at man har vanskeligheter med å falle i søvn, man har problemer med å opprettholde søvn, eller opplevelse av å ikke være utvilt etter søvn. Tre punkter der, altså. Sant? Og omtrent hver tiende person i den voksne befolkningen har mer eller mindre sammenhengende søvnforstyrrelse. Wow. Jo eldre, jo verre er tommelfingerregelen der. Okay. Hvis du står ute i skogen. Ja. Ja, nå må jeg huske på hvor gammel jeg er. Hver tredje voksne person opplever søvnproblemer i korte perioder. Yes. Men de kommer over det, sant? Mm. Søvnforstyrrelser hos voksne, det er hyppigst reseptutskrivelse. Ja? Mm. Hva vet du? Jeg vet ikke. Jeg skjønte det gjennom at det er jeg som skriver det, og du som leser det. Shut up! Nei, det er sant. Shut up. Det jeg mente når jeg skrev dette til deg, Bård, fordi ja. Du ikke klarer å komme tidsnok på jobb. Fordi du har insomnia. Det er fordi at søvnforstyrrelse hos voksne, det er den sykdommen som gir hyppigst reseptutskrivelse i verden. Ja, det var et kjedelig punkt. Du kunne bare stappet opp i rasset. Men alt av dette videre er bare kjedelig egentlig. Nei, ta noe neste punkt her da. Forsker i USA har beregnet kostnaden. Wow, kjempekult. Vet du hva jeg hørte på radio i dag? I dag på radio hørte jeg at forsker i USA har beregnet kostnaden til 100 milliarder dollar årlig. Du har ikke... Shut up with the radio. Spill noen musikk eller et eller annet. Herregud, cute crash combo. Diet on my feet. NRK P3. Cute crash combo. Die on my feet. Hvem? Jeg. Hva? Hvorfor? Spørre. Jeg lurer. Undre. Jeg undrer meg. Nei, jeg en jente på 14 år, så... Jeg har noe på hjertet. Undre. O-fag. Jeg. Spørretime. Ja da, det jo ikke spørretime sånn generelt i dag, men... Det alltid generelt spørretime generelt. Det alltid generelt. Hallo, Kara, på vei hjem fra Sverige og lurer på hva kvoten med tanke på øl, sprit, snus og grevling. Det dødsviktig. Pusse i det med grevling. Litt sånn tullete. Men la oss nå ta hele greien. Yep. Dette med alkohol. Der har du to forskjellige blokker som kvoten dekker. Den første blokken, den veldig enkel. Den har 2 liter drikke opp til 4,7% ja. Alkoholprosent. Ja. Det jo greit, sant? Det dekker vel stort sett bare øl, ikke det? Men så kommer blokk nummer to, som litt mer avansert, for der kan du enten ha med deg 1 liter vin, eller hetvin, ja, pluss 1 liter sprit, altså 2 liter til sammen, eller du kan ta 3 liter vin og hetvin. Oi, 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 oi. Sånn? Så det vil si at hvis du er like glad i øl, så kan du ta med deg 5 liter øl til sammen. Ja, sant? Og så må du kose deg. Da må du kose deg. Tobakk, der kan du ta med deg enten 200 sigaretter eller 250 gram andre tobaksvarer, pluss 200 blad sigarettpapir. Ja, det sånn, ja, du har 300 blad sigarettpapir. Er ikke det du, litt voldsomt? Du må rett i kasjotten. Du må i kasjåen. Yes! Grevlingen da? Jo, grevlingen, ja. Der er jo en del forskjellige lovverk ute og går. Fordi at det finnes jo lovverk som regulerer dette her med innførsel, omsetning og hold av eksotiske dyr. Så kan man spørre, altså i forskrift av 20. november 1976 nummer 3, så sier de at det er forbudt å innføre, omsette eller holde fremmedarter eksotiske dyr som husdyr. End of story. Er grevling eksotisk dyr? Nei, sant? Det er det han ikke er. Og da blir han regulert av lov av 29. mai 1981 nummer 38, nemlig viltloven. Viltloven. Men det står jo bare det at du har ikke lov å introdusere viltarter som er fremmede for den plassen du introduserer til. Men det er jo ikke grevlingen, så du kan egentlig bare ta med deg hvor mange grevlinger du vil. Ja, drikk i spriten, ta med grevling. Yes. Jeg har et utrolig viktig spørsmål her om dagen på den lokale høyhoppingsfestivalen i Hegebostad. Der har de fått seg en værer der. Ja, så
Overhørte en samtale mellom to bønder. Han ene sa at kona var veldig opulent. Hva betyr det? Man kunne jo forveksle det med korpulent. Ja, og det høres ut som det spør seg. Du, konen min, så sinnssykt opulent. Vet du hva det betyr, Vegard? Nei. Det skal jeg si deg. Det betyr egentlig at hun er velholdig, yppig, rik. At hun sitter fint i det. Eller at hun er litt sånn eksklusiv, luksuriøs. Det kommer, fab. Ja, fordi at når du sier det, så har jeg jo hørt det engelske ordet opulence. Opulence. Som da betyr wealth, eller rikdom. Rikdom. Ja, okay. Så hun sitter fint i det. Jeg vil tro det at men man bruker det også altså, da, som en slags sånn hun er ganske sånn posh, tror jeg. Ah, ja, ok. Har jeg inntrykk. For jeg ville trodde, når han sa opulent, eller han var jo trøndersk, han ville sagt opulent, ja. Så tenker jeg at han var feit. Ja, men det er hun ikke, hun Nei. Er en kjempejente. Stinne Gryn. Hei gutter, jeg lurte på hvor jeg kan få tak i en ukulele. Klem Didrik. Jeg vil ha gått i butikken, det er nå bare meg. Nei, men det er standard. Det høres eksotisk ut, men jeg tror de har det i nesten alle musikkbutikker. Siste spørsmål. Ja. Et flyspørsmål. Finns det fortsatt navigatører i fly, Vegard? Ja, det gjør det. Kommer an på typen fly, vet du. De gamle flyene som ikke har så moderne utstyr, de har gjerne en navigatør, men det er på full fart ut. Det er en døende rase. Ja, det er en døende rase. Utdanning til navigatør. Gjør ingenting til du dør. Det er litt sånn, kan jeg få utdannet meg til navigatør? Ja, det kunne gått. Spørretimen er over. Guttene har svart. Musikken kommer på løpende bånd. Min damer her, Turboneger. NRK P3 Retre Moonlight Micropops Popsicle toes. Light. Ja, vi har fått inn et spørsmål nå. Kan dere spille Mbapp med Hansen? Selvfølgelig kan vi det. Siden det helger liksom. Siden det helger. Da skal jeg gjøre det skikkelig. Ja, ok. Ok, jeg er klar. To. Mbapp, mbapp, mbapp. Dere Mbapp. Kom igjen, han dropper. Kom igjen. Mbapp, mbapp, mbapp. Dere Mbapp, mbapp. Whispering when I whisper wise and then I hide, hide, hide. Come Knock om det. Knock om det. Tusen og to fantastiske facts. Det er jo den er jo fremdeles forsvunnet, denne boken da. Ja, den er det. Det er jo noen her på distriktskontoret i Holland som har stukket av med den og bare, unger, skal jeg fortelle dere et fakta til i kveld? Og etter skilsmissen så er jo pappa litt vittig fremdeles. Ja, 390 så, men det er greit. I can toss a fact out my sleeve if you want to. Den awesome. Høyeste temperaturen som er målt i skyggen er 58 grader i Libya. 58 grader. What do you think about that? I think very hot. Yes, very hot. Tusen hjertelig takk for det. God helg, alle sammen. Og... Snakkes på mandag, det er spørretime. Send inn spørsmål. Ja, ofak, heller for NRK.no. Ha det! Og vi må sikkert ønske å spille til slutt også. Hestpoiken Shane McGowan. Ok. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.